Hallo? Hei, det er fra Hallingdølen som ringer. Ja, hei. Har du tid til å snakke litt nå? Ja, det går fint. Nei, jeg fikk jo den pressemeldingen om at du var nominert til to Gullsnutten-kategorier. Hvis jeg spørsmål har blitt på personlig, så kan du bare la det svare. Det går Men fint. er du i psykisk form nå på en måte til å være med på en sånn turné og hele opplegget? Det kan jo være ganske stor påkjenning. Ja, jeg har gått mange runder i hodet mitt. Jeg har egentlig bare kommet fram til at hvis ting blir for ille, så tar jeg buss hjem. Så lenge jeg prøver, så er det det viktigste for meg i hvert fall. Det var gøy, fordi det var mitt første intervju med min lokalavis. Hei dere! Jeg våkna nettopp, fikk en melding fra pressekontakten våres angående Gullsnutten om at min lokalavis ville ringe meg for et telefonintervju angående Gullsnutten og litt sånn. Og den fikk jeg 9:30. Jeg våkna 12:00 og bare, oi, beklager, jeg har vært litt opptatt, så ikke denne før nå. Ja, vær så god, bare gi de nummeret mitt. Jeg våkna jo akkurat. Åh, Gud, jeg trenger få styr på livet mitt. Men ja, hei, klokka er nå 10:50. Det lurer sikkert på hva faen som har skjedd med håret mitt. Hvorfor er det ikke rød lenger? Og det er fordi jeg har badet i saltvann. Og da blir det rosa. Så jeg skal til frisør i dag, få freshe opp rødfargen. Jeg har timeklokka 2, så om jeg må gå om en time cirka. Så jeg må spise litt mat. Og så må jeg fortsette å redigere på videoen min. Dere vet ikke det her enda, men jeg driver med en ganske morsom uke som kommer på kanalen. Ok, dere. Så da skal vi finne oss litt mat da. Jeg har ikke så veldig mange planer i dag, fordi greier er at i dag er det onsdag, den 7. august, og på mandag om 5 dager, den 12. august, så skal vi på Gullsnutten-turné. Når jeg er på den turnéen, så har ikke jeg tid til å redigere videoer og filme masse videoer og piss. Ja, jeg har ganske mye å gjøre denne uka her da, fordi jeg har tatt litt vann over hodet, og skal ha en spesiell uke på kanalen. Jeg har mye å gjøre. Hvor er Levende som er hjemme? Det er så gøy det er sånn, hvem er hjemme? Så sjekker jeg det på Snap-map. Fly me to the moon. Hva skal man ha for noe til frokost da? Ikke ha en dritt. Yes. Nå sitter jeg bare på et sånt bord her ute og venter, og tenkte at jeg skulle spise en bolle. Fordi jeg rakk ikke å spise opp hele brødskiva før jeg måtte gå. Trodde jeg. Men jeg er her jo 10 minutter for tiden, så sånn går det når du ikke har så masse planer i hverdagen. Altså for faen, den ekleste tingen skjedde da jeg kjørte, for jeg kjørte Voi hit. Jeg fikk flyve, eller et eller annet dritt på øyet, så jeg måtte bare bråstoppe og bare tørke det vekk, og så kjente jeg ingenting, og så skulle jeg bare se på liksom kamera på mobilen om jeg hadde noe mer igjen, så jeg hadde tørket flua liksom oppover her. Deilig med rød hårbunn, endelig. Det regner som faen, så jeg tenker at jeg vlogger med når jeg kommer hjem. Og så ser jeg at det står en boy der. Så jeg tenkte å ta den hjem. Sånn! Og så ser jeg. Håret mitt lyser, what the fuck? Men ja, hallo! Nå har jeg akkurat kommet meg hjem, satt poteter på koking og skal lage fiskepinner til middag. Hun som farget og klippte håret mitt og satt i extension og sånn, hun er helt ny på salongen, og hun så hyggelig jente. Jeg har jo ikke fått takka dere, men dere har jo nominert meg fram til to kategorier i Gullsnutten, og det jeg synes er så jævlig fett er at Herregud. Du skrømmer jo livet av meg. Ja, det er det som er poenget. Skal du gå tur? By yourself?
Yes, oh, bye! Var det du som gjorde dette for meg? Tok maten min oppi her? Det var hyggelig. Men nå har jeg farget helt i bunn. Det hadde ikke jeg siste gang. Hadde du ikke det? Nei, da hadde jeg ombre, så det var mørkere her. Åja, sånn ja. And then we can kill you. Det er det jeg finner i hvert fall. Faen, jeg har blitt så jævlig tørr her så nede. Ikke der nede, men her nede på fjeset, liksom. Og jeg har fått sykt mye sånn hormonelle kriser. Hater det. Jeg er så sulten, jeg går og småspiser på den maten jeg ikke skal ha. Eller, jeg har alltid lurt på en ting. Hvorfor lander man bare på månen en gang? Har det bare vært en månelanding? Ja. Hva? Nei, det har jo vært mange månelandinger. Her gjør det meg forvirret. Personer som har vært på månen. Neil Armstrong i 1969. Og Harrison Smith i 1972. Så de landet bare på månen 1969-1972. Så har de ikke landet noe mer etter det. Ok. Why? This is one step for... Mankind. One step for humanity. Er det ikke noe sånt? Men det jeg skulle si var at dere har nominert meg frem til to kategorier i gullsnutten, og det synes jeg er så evig gøy. Tusen hjertelig takk for det. Jeg hadde en liten finger på at Under dyna kom til å bli nominert, men ikke som årets morsomste. Av to grunner. At jeg ikke bader om å stemme. Og da har jeg aldri blitt nominert i noen andre ting, hvis jeg ikke har bedt dere om å stemme. Og pluss, jeg vet ikke, jeg er ikke så sterk på YouTube for tiden, og derfor så synes jeg det er veldig, veldig gøy at jeg blir nominert som den morsomste. Det synes jeg er dritgøy, og jeg har allerede vunnet når jeg har blitt nominert! Men det at jeg blir kåret frem til en av fire Norges morsomste, synes jeg er dritstas, liksom. I dag så er det onsdag, og på mandag neste uke så drar vi på Gullsnutten-turné. Jeg kommer til å vlogge hele den uka, så det kommer til å bli en vlog-week. Men den vlog-uka kommer da etter uka, etter Gullsnutten og sånn er ferdig. Jeg har en annen uke, som er neste uke for dere, som det skal komme ut litt mange videoer, som jeg først må prioritere. Og så kan vlog-uka komme etter det. Så det blir jævlig mye videoer på kanalen fremover, kan jeg bare si. Gleder meg masse til å bli litt aktiv igjen, og jeg må bare bruke det for alt det har vært nå som jeg er motivert. Klokka har jo allerede rekt til å bli 8 nå da, så det er jo ikke så veldig mye jeg kommer til å gjøre i dag, bortsett fra å sitte og jobbe egentlig. Markus jobber i Fetsum, Tonje er i Vassø, Alex han nye som har flyttet inn, han er på jobb nå, og Ole Johannes er hjemme, så det er liksom, det er bare vi. Det er det som er liksom, fy faen, jeg har kjedet meg så jævlig mye sommer. Jeg har liksom ikke gjort en drit nesten. Så det blir veldig deilig, fordi det som er greia, jeg har jo ferie hele tiden, kan folk si. Jeg styrer jo min hverdag akkurat som det dere gjør når dere har sommerferie. Sånn styrer jeg mitt liv hele tiden. Og nei, det er ikke bare digg, fordi det er null selvdisciplin inni den skallen her. Det blir godt når vennene mine kommer tilbake og blir boende her, om de sier. Tonje skal til New York og shit nå. Markus jobber hele uka. Men apropos gullsnutten, jeg har jo faen rett faen hvem jeg skal ha meg på sånn date. Jeg har alltid hatt med meg en gutt som jeg liksom har hatt en liten sånn greie for. Bortsett fra i forrige fjor, da hadde jeg med en kompis. Men jeg har liksom ikke noen sånn... Å Gud, hvordan problemer du har i Krokstad? Faen, jeg har forandret meg så sykt mye på den guttekroppen. Fordi for bare sånn et år siden, så kunne jeg bare sånn sitte og snakke med en fyr, og så bare bestemte meg for at, ok, jeg går all in på den fyren her. Mens nå, ingen, jeg vil ikke ha noen. Eller er det sånn, jeg kan flørte med liksom sånn tre stykk om gangen. Ikke noe sånn, det er ikke noe sånn eksklusiv shit at man dater tre personer, men det er liksom, jeg kan snakke med noen gutter da. Og så er det så lite som skal til, til at jeg bare sånn, jeg vet da, fuck deg, jeg gir ikke det. Så jeg kommer jo faen meg til å være single for resten av livet mitt. Det er sånn folk sier sånn, ja det har gått å være single, jeg har vært single i 2 år nå, og det har vært skikkelig digg egentlig. Det har vært jævlig digg å bare fokusere på meg selv, og bare ikke ha noen å snakke til, eller liksom må forholde meg til. Det har vært skikkelig digg. Men nå har jeg kjent litt på det. Gud. 2 år. Holder ikke det. Jo, men apropos håret. Herregud, sorry. Så må dere gå og følge hun frisøren min. Hun er dritsøt og kjempedyktig. Jeg har sett 2 episoder av den nyeste sesongen av Orange is the New Black. Det er liksom ikke like gøy som det var før, føler jeg. Jeg føler de bare melker og melker og melker. Han er riktig gaperen. Er det noen flere enn meg som gjør det her? Jeg vet at man ikke kan gjøre det når man bor hjemme hos familien. Da er det ekkelt at noen drikker fra melkeflaska hvis resten skal ha. Bortsett fra hvis de gjør det selv. Lol, jeg trodde jeg var på episode 2. I Orange is the New Black er episode 6. Så jeg har litt mindre liv enn jeg trodde jeg hadde. Her er formaten min. Det er så
jævlig dum, men det sånn, jeg har hatt skikkelig problemer med Mac'en, eller ikke skikkelig problemer sånn sett, men jeg skulle overføre noen filer fra mobilen min til Mac'en, og da skal jeg bruke AirDrop, men så har jeg, jeg fikk ikke opp Mac'en på mobilen, så jeg fikk ikke sendt filer, så jeg fikk ikke brukt AirDrop. Og så var filen for stor til å sende mail, jeg fikk ikke til på de andre mailtjenestene, men jeg fikk til å sende på Outlook, men så fungerer ikke Outlook på Mac'en, så jeg fikk ikke åpnet filen på Mac'en heller. Så jeg ble så sur at jeg bare smalt mobilen i Mac'en. Og nå lager Mac'en mail. Get control over this ADHD for one sake. Ja, jeg har litt angry issues når jeg ikke får til ting, og spesielt når det har noe med teknologi å gjøre. Men jeg vifta, jeg tror det den, fordi jeg tror harddisken ligger på venstre side. Så jeg tror det vifta når jeg lager lyd, så den bare helt, så jeg bare skrudde av Mac'en. Og nå så lager den ikke den lyden lenger, bare hvis jeg gjør sånn, ja. Så det blir bedre og bedre. Altså, jeg har ikke telling på hvor mange skole-PC'er jeg ødela gjennom tiden, ass. Sånn helt ærlig. Så nå så sitter jeg bare og redigerer, fordi, som sagt, når jeg skal på den turnéen neste uke, så får jeg ikke tid til å gjøre en dritt, så jeg må sitte og... Og det som er at jeg pleier å sove litt i løpet av dagen, fordi jeg er alltid så sliten. Herregud, jeg er jo 80 år. Så, men det har ikke jeg fått gjort i dag, så jeg kjenner at hodet mitt er helt sånn der, men jeg bare... Jeg har litt kapasitet, så jeg bare prøver å bare presse meg gjennom det. For jeg vil få til den uka her, som jeg driver og snakker med dere om. Ikke vlogguka, jeg skal ha en uke med noen andre greier, som kommer... Den videoen her kommer jo opp, vet ikke. Men den uka her, hvertfall. Jeg må bare se om den blir demonetized, eller om den blir monetized. Og jeg har videoer som jeg la ut for over en uke siden, som fremdeles ligger til godkjenning. Altså, det her går jo faen ikke an, altså jeg... Og det står at den fremdeles venter på godkjenning, mens andre videoer blir godkjent kjappere, men... Som vil si at hvis jeg skal begynne å legge ut videoer oftere, så må jeg lage videoene 2 uker i forveien, så de kan ligge og bli godkjent enn så lenge. Men det går ikke an hvis jeg trenger å ha opp en video kjapt, hvis jeg har et samarbeid med noen, eller... Ja... Her er fucking så mulig, ass. YouTube! Why are you destroying my life? Det tisser, men det har ikke tid til. Nå er jeg sulten igjen. Det har gått 1,5 timer. Ok, dere. Klokka er 12:30, og jeg har bare sittet og jobbet. Hele dagen. Eller helt siden jeg kom hjem. Jeg har laget meg kveldsmat nå. Nå tenkte jeg skulle se Orange is the New Black, og så skal jeg redigere litt til, og så skal jeg legge meg. Vi snakkes igjen i neste video, dere. Ta vare på dere selv. Jeg er glad i dere. Ha det.